Jeg setter Asko på navnet på spillet. Asko. Gud, det går ikke an. Oi, jeg er ikke på ballong. Får ikke. Han er one shot. Kjemme med jordtrykka. Faen. Også droppa. Oi, faen, hva gjorde jeg? Må du ta som å regne. Hoppa ned, helt ned. Så da, helvete! Ta på en bounty. Oi. Nei, jeg tok den. Nei, den vi kom fra. Pass på grunn. Ah! Deilig. Skal ta den lett i... Faen, nå er serpent. Over 10.000. Big bounty kommer på oss nå. Ah, luftig! Enkelt. Deilig, boys. Fy faen. Det er pressa. Peng. Faen. Kicks må ha litt peng som kjøper nå, eller? Det er jo beistasjen her hos meg, ikke trygg. Nei, det var han ikke. Det var han ikke. Det var han ikke. Fyr som stod og kempet inn i huset. Faen, altså. Hva er du der nede? Jeg var jo på vei til å hjelpe han da, men så stoppet jeg, og så var jeg oppe at det ikke. Ja, jeg var på vei, men det snudde jeg. Ja. Ok. Brer oss utover, så helder vi bare nedover. Nei, jeg bare ligger her. Jeg er presis nå. Der! La. Serpent, load it. Åh! Litt lenger mot venstre. Ja. En på grønn nå. Fitt det. Fitt det, boys. Ja, vi har det. Bare hold høy grønn. Han er på grønn. Det er enkelt. Det er rundt meg. Ja. Blei bugget spillet. Alle er one-shot under meg. Heite er rett mot derfor. Mot deg, ja. Nei! Der ser du. Ikke drite gud nå. Ikke ta. Han bryter. Nei! Han ble rett og slutt. Ja. Fika innover. Mot kjem på de siden der. Straffet på IQ da. Fy faen, hvor dårlig er meg. Våpen dekker hele kjøren. Helt jævlig. Ja, hjemme. Ja, faen, jeg følte ikke med, vet du. Han er på... Han er på venstre. Ja. Venstre, høyre? Jeg sa venstre! Må begynne å falle med. Ja, men det er ikke bare en dritmyt. Det er ikke bare en dritmyt på gulaget. Jo. Nei. Da er du med livet. Den er fin. Venstre, høyre! Altså... Fy faen. Karma. Det var så delay på skytingen. Uffa, karma. Ok. Down on. Fekk han. Bye bye. Yeah, bye bye, Johnny. Finishing. Man, det er golden kicker nå. Ta kast ut den der buystation som vi får kjøpe Huey og orientere oss. Ja, men skal vi inn i zona først, eller? Ja. Helmen inn nå, da. Å, fy faen. Håp i mark. Oi. Helmen inn. Ja, dette går så fint, så. Jeg legger peng. Selv. Kjøpte ikke selv. Selv, ja, sånn. Å, faen, Kara, kjøpte ikke masker, det først. Rett over. Bra på en. Skal jeg ta den, eller? Der. Ikke? Du måtte den bajen, da.
Jeg må kjøpe loadout. Ja, ok. Jeg går bare til det. Vi flyr hvis vi klarer. Å, det er folket, det er folket! Det er folket. Da flyr vi med den. Fitt, altså. Oi, oi, oi. Ikke på tak. Ja, jeg er fucked, jeg. Helvete. Ja, du må ikke droppe før du... Jo, men jeg så ikke det var. Det kom akkurat ut til huset. Jeg må slutte med menn. Menn? Jeg må slutte med å si menn hele tiden. Men jeg er bare dødt, for at jeg... Nei, det er... Eller var tre i luft. Ja, klarte meg. Jeppe, kan ikke du bare døde? Hvor skal jeg døde før jeg kommer til deg nå? Nei, hvis du klarer oss. Skyt tilbake. Alter. Fy faen, ass. Oi. Fy faen, jeg er så fucked, jeg. Prøv å bakke. Å, fy faen! Å, nice! Forresten! Pusha nå. Han er død på meg. Ja, ok. Jeg fyrer på like mitt. Rett til venstre nå. Rett til venstre. Rett. Nei! Fy faen! Kjenner kluster på deg. Kjenner kluster på deg. Ta den inn. Hjelp, hjelp. Trapp inn. Kom an. Kom an. Er du seriøst, eller? Hvor mange skudd skal den kuken ha i seg? Det er en greit her fortsatt, altså. Det er jo... Heldig. Får råd, eller? Kjøp ut. Nei, det er ikke råd. Det er ikke råd, det er ikke råd. Å nei, ikke du i gassen. Nei, han er god diesel. Han er feil, altså. Fy faen, det er så dævlig bra spiller av det, ass. Åh, fy faen, steinvåpen. Steinvåpen? Se ikke dritt det. Og den, ja. Åh, få knife kill, da. Nei. Ser dere at det jeg ser, eller? Jeg går inn i flyet, men nå er jeg ferdig. Åh, faen, hva? Rommet var livet. Jeg skal nok gjennomføre. Går i slow motion. Ja. Ja. Ja, det er litt lag, tror jeg. Ja, ja. Ja, ja litt. Bare 61 på banen nå. Da vinner vi. Ja.
Fy fan, jag ser att du hackar en dörr. Oj, oj, oj. Alltså jag har inte något problem att springa liksom, men när jag ser på Ricka så hackar Ricka framåt liksom. Okej, okay. Jag tänker mig. Jag tar gidda mig väl i källor. Disconnected transition error. Det funkar då. Sprinting wind. Oh my, hva faen som skjer? Det er bare meg, eller what? Slider så jævlig sakte, jo. Han er lenger borte. Lenger borte. Ja, nice. Jeg så han faen ikke, ass. Hadde ikke han Einrika Marken, så hadde ikke jeg sett han. Kjøp en munn i boksen. Hoppa ut. Klokka. What the fuck, man? Yeah, now. No. Oh, yeah, I was making sure. Nei faen! Nei, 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 nei! Nei! Jeg trykte feil! Helvete, dog. Jeg trykte på den jævla nebla driten. Det var, jeg gjorde ikke med vilje, altså. Sorry! Jeg skulle, jeg fikk ikke av, av, sa han. Det skal åpne. Faen. Jeg springer vekk. Springer mot graven. Jeg skyter der nede herfra. Bil på høyre siden, bil. Høyre siden. Kjenn på oss nå. Takk han. Bra. Jeg treppet meg. Se mot meg. Ja, kjenn. Grønn. Ser jeg på grønn? Ikke looten her nede. Det var sikkert på bilen som var... Lære på meg, skyte på meg. Er det noe loot? Her. Skyte mot meg. Hva er det folk i fik da? På meg, folk på meg. Ja, Kjører jeg strekk på deg. Hitt han. Krakk han. Han har kjørt på en tid, han er bakom det skuret. Krakk han. Nei, en T på fjellsida. Krakk han igjen. Hitt han igjen. Faen, han har kjørt på en tid. Han er bakom den der. Visseblokk. Ja. Hitt han. Oppe på lysblokk. Han springer. Ja. Traffa med nade. Cracka med naden. Down nine. Ja, kjør. Fire, mannen. En til, litt fremme. Hit han. Bra. Nice. Å, han er så stor han er. Å, jeg downer han. Faen, nok. En på lysblå. Ja. Ser du ikke grønn? Det er på han der, Jakob. Det er en som kommer der nå. Marking route. Cancel last. Jeg vil jo rumme ned.
Men kan han holde meg? Nå har jeg bare spottbombe. Kan skyte fra andre hjørne. Jeg har UV. Nice. Ja, vi kan handle her, altså. Nå er han, altså, faen. Ballong, ballong over oss, hei, grann. Krekka, kom igjen. Krekka. Det er serpent, serpent. Krekka igjen! Dona, dona. Det er noen rett ned for deg nå, sier jeg. Ja, jeg vet det. Hvor er det fucking camp? Det er farger, jeg. Jeg bare kjørte en rende med noe. Han er der. Farger. Farger. Oi! Bruk han, bruk han, selvfølgelig. Jeg ser han. Jeg ser han. Åh, åh! Han var nok sånn, faen. Kjøp UAV, kjøp UAV. Han har 49 eller? Ja, jeg skal kjøpe. Precision airstrike, altså. De må bare handle. Nå må de handle, gav. Lilla, en lilla. En hugger, eller? Jeg er en. Åh, ok. Lyseblå, lyseblå. Lyseblå, lyseblå. Så bonde. Åh, voldkjøp, voldkjøp. Faen! Litt her. Hold meg. Marka. Fy faen, hvor syke disse her folka var det. Lyseblå, lyseblå. Takk da. Lyseblå. Down 9, jeg fikk down 9. Jeg kjøper, På lilla, på lilla! Han er one shot, one shot! Han er one shot, jeg mener det! Ja da! Deilig! Fy faen! Sa jo aldri skulle livet. Yeah! Jeg er nesten du kunne vite om det var legger eller ikke. Fy faen, alltid vært et steg for.